Tonene til den fine salmen Gud signe vårt folk, der de sigler og ror, av biskop Bernt Støylen, så vil jeg på vegne av 17. mai-komiteen i Ulstein legge ned en krans på minnesteinen til de som har kommet vekk på sjøen fra Ulstein kommune. Dere ser der borte, så er det to minneplater. Den første plata øverste der, hun gjenger fra år 1900 til 1930. Den andre plata, den neste, hun gjenger fra 1930 til 1969. Og så er det tilføyet et par navn under, slik at det, hun gjenger fra 1930 til 1970. For litt siden så kom vi over en artikkel i årsskriftet for Sunnmøre Historielag fra 1927-28.
Og der fann jeg en veldig interessant artikkel. Det var en kar inne på Sundgåtene, Johannes L. Sundgåt. Han har skrevet en artikkel om alle som kom vekk på sjøen fra Ulstein Sokne, det vil si det som i dag er Ulstein kommune, med unntak av Eiksund. Og han da funnet fram alle som kom vekk på sjøen, en som drukna, eller som bleiv. De sa det, de gamle, de bleiv, det var det samme som de drukna på sjøen. Så han har fått tak i alle som kom vekk på sjøen fra 1842 til 1916. Så det er liten grann, hvis du da regner med alle som kom vekk på sjøen fra Ulstein, så fra 1842 til 1970, så er det 116 personer fra Ulstein som er drukna. Og slagordet til Ulstein kommune, det er der baug, bryt, båre. Men som vi har hørt her, så kan båre av og til bryte litt for sterkt. Og folk kom vekk på sjøen. Vi kan levende forestille oss hvordan fiskarbøndene kjemper på sjøen i åpne båter med årer og segl for å fø seg og familien sin. Og vi kan også levende forestille oss de som venter på land, bånd og ektemaker, og hvor redde de var når stormen raset og folket var ute på sjøen og fisket. Til minne om disse da, som er lagt grunnlaget for at folk har kunnet livberge seg her vest i havet, så vil jeg legge ned krans da, på minnesteinen til de som har kommet vekk på sjøen. Siden Norge ble okkupert av Tyskland, og 75 år siden landet ble fritt igjen. Hver 17. mai så er det tradisjon at 17. mai-komiteen legger ned en krans for de falne fra Ulstein. Minnesteinen her for de falne, han ble avduket 23. mai 1948 av oberst Navelsaker, som da var sjef for infanteriregiment nummer 11. Jeg har et bilde her av avdukingsseremonien, og der stendte mannskoret, Ulstein mannskor, akkurat der det sto i 1948, 23. mai.
Så stender han Oberst Navelsaker, han står her som jeg stender. Og så stender speiderne i Ulstein, de står der borte som heimevernssoldatene står. Så det er et fint bilde. Jeg skal si litt mer. Totalt så mistet litt over 10.000 nordmenn livet under krigen. Av disse så var det 3.700 norske sjøfolk. 2.000 nordmenn fall i kamp, og vel 2.000 motstandsfolk og politiske fanger var drept. Svært mange fra Ulstein rømde over til England under krigen for å holde fram med fridomskampen der. De fleste gikk inn i handelsflåten og marinen og levde under et umenneskelig psykisk press under krigen. Og mange av de som overlevde, de sleit med psykiske plager resten av livet. Ulstein var et senter for englandsfarta og heimefronten under krigen. Og dette er godt dokumentert av krigshistorikeren Ragnar Ulstein. Gestapo og Rinnanbanden prøvde å rulle opp aktiviteten i Ulstein og Ulsteinvik, men de lykkast ikke. Hadde de lykkast, så hadde nok Ulsteinvik fort blitt et nytt Telavåg. Til minne om de som fall under krigen, og de som sette livet på spill i motstandskampen, vil jeg legge ned en krans på grava til de som fall. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Furet bær mitt over vannet med de tusen hjem. Elsker, elsker det og tenker på vår far og mor. Og det saga natt som sänker drömme på vår jord. Och den saga natt som sänker, sänker drömme på vår jord. Norske man i hus och hytte, tack din store Gud. Landet ville han beskytte, skjønt det mørkt så ut. Alt hva fedrene har kjempet, mødrene har grett. Har den Herre stille lempet, så vi vant vår rett. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Furet vær mitt over vannet med de tusen hjem. Å, som fedres kamp har hevet det av nød til seg. Så vi når det blir krevet, for dets fred slår leir. Og så vi når det